Ja, det er Tommy igjen som skal snakke litt grann om arrayer, eller ja, kall det tabeller, eller busser som har flere verdier i seg. Buss, det betyr jo i elektrospråket ledning med mange ledere i. La oss se åssen dette her kan funke i LabVIEW. Først så henter vi opp noen arrayer ifra array-paletten som ligger her. Der er en som heter array. Det er egentlig et skall som vi skal putte verdier inn i, skal vi se. Et lite øyeblikk, skal vi hente en til, så har vi to stykker. Skal vi se. Sånn, for eksempel. I det første tabellskallet vårt så skal vi putte inn en numerisk kontroll. Putter vi inn den inni der. Da ser du at hele greia skifter fasong. Der har vi muligheten til å sette én verdi, mens i en tabell den har jo muligheten til å håndtere mange. Så her kan vi dra nedover og si at ok, denne her tabellen vår den skal faktisk ha fire verdier i seg. Så kan sette fire forskjellige verdier. På den tabellen her borte, den tenkte jeg at vi skulle vise disse verdiene, da. Hvis vi går inn her, og så finner vi en sånn vertikal slider. Sånn, der har vi den. Hvis vi går inn og endrer den til, skal vi se, change to indicator, altså at han skal vise ting. Og så kan vi ta tak i sida, og så kan vi faktisk dra den bortover òg, sånn at vi får fire ved siden av hverandre. Der har vi fire verdier som kan settes her borte, og så kan vi vise fire verdier her. Så skal vi se åssen dette går. Skal vi ta og koble sammen dette her. Sånn. Og det ser ut som det kan funke. Pila er ikke knekt, så da kan vi kjøre. Nå får vi bare kjørt ett step om gangen da, for hver gang vi trykker på pila, men la oss prøve det. Hvis vi setter den første verdien her til 1 f.eks., neste til 2, og den neste til 3, sånn, og så trykker på run, så ser vi at de verdiene blir da overført og vist på den andre tabellen som ligger på høyresida der. Array er en egen datatype, som vi ser, som har oransje ledninger i blokkskjemaet vårt. Så det er altså en egen datatype som består av flere verdier i én ledning. Og de verdiene kan vi også håndtere litt forskjellig. Vi kan for eksempel, det fins en del verktøy som vi kan bruke for å titte på disse her tabellene. For eksempel så kan vi se på skal vi se størrelsen til et her borte så har vi en array-tabell her borte. Vi kan se på størrelsen på tabellen, for eksempel. Her sånn. Hente ut en sånn array size. Da må vi koble tabelledningen inn. Oi, det skulle vi ikke gjort. Undo move, sånn skal vi se. Hvis vi kobler den inn på her, så kan det elementet der sjekke hvor mange ledere det faktisk er i tabellen. Så skal vi se åssen det er. Da må vi henge på en kanskje en create en indikator her, som viser, den kommer her oppe, den viser hvor mange elementer det er i denne tabellen vår, da. Eller i arrayen. Skal vi se åssen dette her funker. Hvis vi kjører pila, eller kjører nå, så ser vi at nå viser den at det ligger tre elementer i tabellen vår. Fordi vi har tre her borte. Den fjerde har vi ikke begynt å bruke ennå. Hvis vi setter en verdi på den fjerde òg, sånn, og trykker den, så ser vi at størrelsen har gått opp til fire. Så det eneste den sjekker, er at ja, i den tabellen her sånn, så ligger det faktisk fire elementer. Vi har også en mulighet til å se på enkeltelementer i tabellen. Og da bruker vi en sånn, skal vi se, en funksjon som heter index array. Altså indikser tabellen, da. Skal vi se. Kan vi sette den her nede, for eksempel. Da må vi koble tabellen til. Oi, sånn skulle vi ikke gjøre, nei. Undo move. Men hvis vi for eksempel begynner her, da, så kobler vi oss det oppi her. Sånn. Da har vi kobla tabellen til den indeksen. Den skal ha en inngang. Så create en kontroll
som gjør at vi kan bestemme hvem element i tabellen vi skal se på. Og så må vi ha en verdi ut som viser hva vi ser på egentlig. Så der henger vi på en indikator. Skal vi se. Her har vi indekseringen vår, og her har vi elementet. Det dette her betyr er at hvis vi legger inn, peker på et element i tabellen ved hjelp av den indekseringssaken der sånn, så vil den elementindikatoren her vise verdien på det elementet i tabellen. Skal vi se, hvis jeg trykker på den her nå en gang, så ser vi at indeks 0 har en verdi på 1. Og i en tabell så er det sånn at den første her, første verdien som ligger her, det er verdi nummer 0. Mens den neste er verdi nummer 1, og den tredje er verdi, eller den neste er verdi nummer 2, og så er det 3. Så det er 0, 1, 2, 3, og ikke 1, 2, 3, 4, sånn som jeg har satt det der. Men hvis jeg da går og sier at ok, jeg ønsker å se på element nummer 2, da bør jo det vise et tretall. Skal vi se om det kommer ut. Når jeg trykker på run, så ser vi at det kommer et tretall her. Så den indekskontrollen, den kan hjelpe oss til å se på enkeltelementer i tabellen, altså hvilken verdi som er på hvilket element i tabellen vår. Det var bitte lite grann om tabeller eller arrayer i LabVIEW.